Yeah.
meget erfarne piloter som flyr hver eneste dag. Lars hadde for øvrig bursdag I går, så vi feiret han med kake og brus. Så gøy. Så vi sa vi skulle nevne det I dag også. Da får vi gratulere når han kommer da. Ja. Det får vi gjøre. Men Tom, du som etter mange år I luftforsvunnet, å fly sånn som disse gutta flyr, hvor lenge må man trene for å få til det? Nei, det så synkron og så flott som det flyr, det må vi trene på andre tider på. Men vi vet at disse gutta her, de trener mye, og de holder seg på skjønner og kompiser, sånn at de har noe å si når de kommer.